Men nå får vi altså Martin mot Harald. Harald. Vi så at Sverre så vidt ikke klarte å ta det. Og nå har Harald sin tur, og dette kan være en stokk. Men veldig god angle der. Martin var ikke helt klar. Går for litt mange reads der, hvor han kunne reagert, føler jeg, for å ta stokken. Og den fjern får han etter. Veldig solid første stokk der fra Martin, som tar det nesten 100%. En ting som jeg føler at må sies er, det er uvant å se Martin med denne fargen. Han pleier alltid å gå for grønn, og vi ser til og med Puff var klar for å gi han den grønne skiken. Men dette her er vel neutral skin skik? Det er bare uvant å se. Ja, det er... Det er merkelig det når folk plutselig bytter farge på karakteren sin, men vi får se om det er en permanent ting, eller bare en kos 80. Jeg vil regne med at det bare er dette ene gamet. Ja, han har vel spilt det så langt i topp 8, tror jeg, den blå. Nei, han spilte jo grønn i sted. Ja, han tar stokket. Ja. Og han har fått veldig mye ut av de backthrowsene sine. Jeg har vært veldig god på edgeguardene så langt mot Harald. Etter å ha bommet den første, så har han tatt to stocks nå. Men Harald... Ok, får backeren. Jeg liker at han går for instant repeat. Og så får han den backeren der. Går for en ny her. Går for å gjøre det... Åh, lur oppi der. Jeg skulle faktisk til å si, vi husker fra setet mot Askeflink. Ja. Så fikk Askeflink ofte den kanten. Ja, men det var jo samme matchup, i hvert fall et game. Ja. Så spørs om Martin ikke fulgte litt med på den skiken og lærte litt fra hva han kunne gjøre der. God combo her fra Harald, får på en god prosent. Og for nå vet du, det er det Martin liker. Får to hits på downsmashen også. Falco i veldig skummel posisjon her. Ok, plutselig hadde han kontroll igjen. Se da. Får en svak ned. Ja. Men ok, ok. Bra der fra Harald. Detter ned bare på avstand fra skik og treffer med laser til hit. Dette er den første ledelsen Harald har hatt i dette setet. Ja. Spørsmålet nå er hvor mye prosent skal han få? Og dette liker han veldig godt. Blir litt støkk i skjeinen der, men får likevel en god 60% nå. Ei, ei, ei. Dette kan ikke Martin ta imot. Han må avslutte det. Ja, tar vel den stokken der med fair. Og da er vi på siste stokk her. 69% på Martin. Forsvinner fort med laseren. Ei, ei, ei. Nå er det nesten 100. Det er alt for mye. Og dette er vanskelig unna for der. Martin. Ja. Og får et par hits her da. Ok. Og... Så går han for read med en gang. Det er typisk Martin. Trengte han enten å treffe veldig solid med den readen, eller gå for så kunne han gått for take chasen og fått han offstage der. Da. Det hadde også gitt han veldig gode muligheter. Veldig dårlig air dodge. Ja, nett til å gå selv det her. Og kommer seg ikke tilbake, og da får Harald game 1. Skal vi se Battlefield, eller blir det Fountain? Ja. Det er alltid deilig å spille på Battlefield. Det er jo en veldig god bane for begge karakterer, men det er sjeldent galt å gå hit som en skik. Ja, det gir jo Fox og Falco en del færre muligheter når det kommer til recovery. At de ikke kan skli oppover. Spesielt recoveryen. Og det liker skik ekstra godt når de... For forenklet recoveryen til Fox og Falco enda lettere, så kan vi enklere utnytte sitt gode edgeguard game. Og så er vi Martin klæret seg mellom stocks her. Optimal avkledning. Ja. Kommer seg heldigvis ut av det Harald, som er veldig heldig der og ikke blir truffet. Men se Harald, han kjører på med turbo. Knappen, altså. Ja, vi har sett han hele veien i topp 8, bare moser han på de første prosentene, og har vært ganske solid, føler jeg også, mot... Ei, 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 det der kan du ikke gjøre, Harald!
Nei, det der var for risikabelt og ender opp med å miste hele stokken. Og nå kan han miste en til. Oi, da! Og gjør det! Og da har plutselig Martin svingt gamet rundt på veldig kort tid. Ja. Og... Det der jab. Kunne vært en skummel grab, men heldigvis ja. For Harald. Jab F-smash bringer gamet tilbake her. Han føler vel at han har bedre kontroll på matchen enn det stockhanden tilsier. Etter at han mistet en stock der. Veldig sant. Veldig lett, så det er absolutt ikke over for han ennå. Og setter seg litt fast på bunnen der. Okay. Og Martin muligheten her, treffer med downsmashen. Åh, den nålen nådde akkurat ikke! Åh, så kommer han så forbi! Veldig bra recovery der, men får ikke noe ut av det når han bare blir slått ut rett etterpå. Jeg vil definitivt si at Martin har klart å begynne å ta litt kontroll nå. Og da bommer han med alle nålene da, for likevel 11% fra grabben. Martin ønsker seg 20% til her, og der er han... Nå er han godt fornøyd, en dash attack, Harald trenger desperat å ta denne stokken nå. Ikke veldig fornøyd Martin med å ta så mye prosent. Martin har ikke noe imot disse tradesene. Sett Harald gå en del for double jabs og prøve å få til en sånn merkelig knockback. Som bare sender kik rett opp for å få til en F-smash. Jeg har truffet med det et par ganger, men bommet en del ganger også. Får det nå til siste stopp. Martin har en god mulighet her. Treffer med fjern, og da vinner han game 2. Det har definitivt enormt med den ene gimpen. Ja. Det var jo en hel stokk i grunn som bare forsvant. Ja. Men nå, dette. Ja, dette er en vanskelig counterpick. Vi vet hva slags mareritt dette er. Men hvis du har solid tech-chasing som dette, da er det andre baller. Ja, her trenger Martin virkelig å få alt ut av alle grabsene sine for å skulle kunne hamle opp med Harald. Han fikk vel litt ut fra den første grabben her, men ikke all verden likevel. Nå har han en god mulighet her. Nå får F-smash-kombor! Martin! Altså, når du først ser en F-smash være med en kombo som det, da kjenner du deg selv, ass. Ja, det gjør han de virkelig med vilje, så er de jo ganske geniale, men det der, de er jo ikke veldig solide. Ikke større, Martin gjør de med vilje, ass. Fikk vi en kommentar fra Paff her, men jeg hørte ikke helt hva han sier. Jeg håpet at du hørte hva han sa, for jeg hørte heller ikke. Men ja. Åh, han føser på! Åh, der gjør han den drift uten ut, som han ikke gjorde i et set tidligere her. Var det mot Waffe det var? Jeg tror det var mot Waffe, hvor han var litt forsiktig og drifter inn igjen for å komme seg raskest mulig tilbake igjen etter litt i nedskap. Åh, så slipper han! Harald! Men tar stokken likevel. Han tok stokket, men han kan ikke gjøre slike feil. Plutselig så koster han prosent. Ja. Muligheten her til å få på en del prosenter da. Det ville vært veldig... Nok en gang! Veldig surt å tape denne kampen her da, for Harald. Men er du Martin, så tar du den med glede. Ja. Åh, solid her. Får en god del trades, Martin, når han ønsker det. Harald dobbelopper, det er veldig risikabelt. Og nå da, der ser du han tar seg god tid. Og så bomber han der. Vet ikke helt om han bare mistet. Og der tar Martin hele stokken. Ja, solid av Martin, jeg vil si at Harald var ikke helt... Nei, en trestopp på sitt counterpick, det kan man ikke være veldig fornøyd med. Men går tilbake til samme banen, og da spørs det om Martin har muligheten her til å faktisk få en set-win mot Harald. Det ville jo vært en ganske veldig god win. Altså. Ja, få på en god del damage her. Åh, den shine klanker med up smash.
Åh, oh, drop som fair. Nydelig fra Martin. Martin ser bra ut nå, altså. Vi så egentlig det også mot Woffe, at han ja. Så bra ut, liksom. Ja, han spilte veldig bra her i topp 8-en. Og den backen. Okay, klager ikke på at det blir reversa om det Martin. Så igjen. Harald, du må skjerpe deg. Litt for slapp. Martin har gått i kanten veldig mye. På tide å begynne å kovre den litt mer. Martin ikke fornøyd med å miste stokken der. Nei, jeg tror han prøvde jo på fair. Ja. Det funket ikke. Åh, men der da. Jeg tror det der er litt verre. Ja. For det der var relativt lav prosent. Det der trengte virkelig ikke Harald nå. Han er jo på tournament gamet sitt her. Ja. Og trenger virkelig å gjøre et comeback her hvis han skal få det tilbake til game 5. Få på en god del prosenter her, men det er offstage. Og Martin ikke klar for sideben. Jeg tror, med tanke på reaksjonen hans i playercammen, at han prøvde å kaste ut noe. Det bare kom ikke noe. Åh, Harald da. Sløser bort. En mulighet der, få på seg noen prosenter, få Martin offstage igjen, og Dantilt gjør det. Det er så godt å se Dantilten i bruk. Ja. Den er sterk, så hvorfor ikke bruke den? Spesielt på en prosent som ja. Det. Ja, et av Falcons aller beste kill moves, og du har god tid til å bruke den mot Sheik. Ja, ja, ja. Og nå får han på en god del prosent her, og får det tilbake til en helt jevn kamp. Burde kanskje vært en backer i stedet for downer. Nå har Martin muligheten her. Gjør upthrow. Vi har sett ganske mange av de fra Martin, og har fått mye ut av dem også. Den backeren er god! Back. Men han kommer tilbake! Utrolig bra å bare gå for den sideben med en gang der, Harald. Bra pressure der. Double shine. Ok. Har muligheten her nå til å ta stokken først, Harald. Men blir fairet og mister vel stokken her, ja. Men Martin, kastet bort de nålene med en gang. Fikk dessverre ikke de. Det var på prosenten. Og da er det helt jevnt siste stokk. Ja, jeg tror det hadde vært mulig å DI den sånn at han kunne levd. Nå har Harald virkelig en gyllen mulighet her. Og så ramler han. Martin som fikk en take chase, og man bomma litt på. Haralds mulighet her nå. Dette er skummelt! Nå da, Harald. Spiller, sender ut et par laser i neutral. Ikke gjort det alt for mye mot Martin. Så trenger de der. Skummelt situasjon, men den backhand treffer. Og Martin skal slite med å komme tilbake her. Der kunne han gått ser i kanten. Ser vi Zelda? Nei, vi ser ikke Zelda. Han trenger det ikke. Det var akkurat. Det har vært mange ganger det ikke har gått, men endelig, når det gjelder siste stokk, da trenger det. Da funker det når han trenger det. Og da er det game 5, og jeg tror ikke Sheik har noen sånn veldig solide counterpicks igjen her. Det er vel Fountain? Fountain har han vel faktisk igjen her, ja. For det er liksom Sheik har tre baner. Det er Fountain, Dreamland og Battlefield. Også den F-smashen da. Den traden likte ikke Martin. Standing laser. Coverer alle tech-options. Så ruller han inn! Hvis Martin venter på han. Harald hadde en mulighet her til å ta første stokken veldig clean, men nå ble det en mye tøffere kamp, og Martin tar vel stokken først her, ja? Ja, solid ned. Vi ser at Harald ikke har spilt nok Gandalf eller Captain Falcon, for den tekken er viktig. Hva får han ut her da? Dash attack backer, god mulighet til å få noe mer her. Så sender Dan Smashet rett opp, det liker man ikke. Det gikk til slutt, men jeg tror det å gå for en Dantilt hadde vært fint, altså. Så masher han ut der av grabben. Ei, den F-smashen var rett da. Nå får han gode prosenter her. Så er den Dantilten litt for sent ute.
jab shine. God kombo her. Oh, se, se den prosenten ja. På Martin nå. Ai, og så blir han truffet av dansmash der. Når feren er litt for langt ute. God angle der fra Harald. Så nå har en god mulighet til å få masse prosenter på Martin sin neste stokk her. Martin har ikke vært helt god mot de laserne, synes jeg. Så Harald burde definitivt ha brukt mer av de før det. Så igjen, selv om han tar laseren på skjoldet, så får Harald neutral-vinn rett etterpå. Ok! Og der er to dansmaster, tar vel stokk. Nei, nei det da, nei var da. Ikke for langt ute der. Martin burde bare hoppe fra kanten med en bear der, men... Ja, det ser definitivt han, skummelt ut for Martin nå. Ja, og kommer seg ikke tilbake der. Og da har plutselig Harald ganske god kontroll. Men mister stokken der veldig tidlig, og da er ikke Martin helt ute ennå. Men må helst slippe å ta mye prosenter her. Harald går bare... Okay. Han ventet nok ja. En gang på den rullen, men det så ut som Harald han har lært. Ja, tålmodig der. Får vi se da, dobbelt altså fra kanten, ikke helt trygt. Men kommer seg helskinnet ut av det forløpig. Åh, de nollene! Drops av fjern. Det er ikke over for Martin, men... Enda en last game, last up. Og dansmashen der, den tar vi. Det er over. Ja. Utrolig close det ble til slutt der. Ja, han prøvde seg hardt på det comebacket. Ja. Og da blir det en tvilling loser.